Et litt helt stort. Nei, det var ikke bra, vet du. Nei, ikke helt. En som hadde stilt med det, eller at vi var ikke råd som hadde vært med Data? Ja, det gjorde jeg på dekket på en gang nå. Hva driver du da? Land i snøen. Mest skånsomt. Jag ska ta av mig en kväger. Jag tar inte så länge nu. Åja. Och folk har märkt att det höll stika. Hon ska gå sån här. Ropen sitt fast som dräger hon bara för det. Har du kallt det eller för det? Nej. Var? Vicky. Ja, där är den här. Fan och stig. Jeg har sett den som modell. Ja, den der har jeg sett før i utsettene. Er det ganske ny modell? Det var rar. Han hadde kort vinge foran og lang bak. Flex, eller? Men du har jo den der... Nå prater det rare fly. Du har jo den der pistolen. Ja, med propeller. Jeg lurer på det ikke har noe. Her er det en med propeller. Litt nærmere bakken, for vi får noe kink i nakken til å stå og glade på det. Da var det mottager og sendere mottager og ble utdelt opp imot den på den egen motor på... Det var veldig lang landing. Ja. Data var ikke alfa-landing da. Ja, det er bakdunk, da. Ja, det ser du, da. Pappa, jeg tror det er skjøt. Men det er bedre å fly nå, da. Kom en lowpass nå, så. Invert. Lowpass, invert. Brem.
sanden nå. Ja, det kom her. Baktungen? Ja, motorbrems, jeg. Nå får strømme og brille av oss da. Hva er det du tar fra den her? Jeg har to like batteri hjemme. Hæ? Jeg har brukt opp to, jeg. Ja, jeg har to like hjemme som er fulle av det. Ja, jeg lader opp mine også. Jeg fikk i hvert fall en video. Du, din! Dette var ikke meningen! Nei! Nei! Vi kjøper batteri på Hobbiting. Det er ikke billig med det nå. Det er ikke billig med det. Nei, jeg tar faen det. Det er jo en vanlig en trailer 360, ja. Ja, som, ja men du skal ha telemat da. Nei. Ja, men, jo, det er jo. Si for han skal ned, da. Du legger ut nå, da. Ja, ja. Prøver også. Først. Ja, men da er det bare å holde prisen etterpå, for da er det brukt. Ja, det spiller. Føles det som jævla dårlig endelig. Ja. Du må ta stå i Acro 4D. Så jeg som plutselig snudde seg, han tok ut. Ja. Han sta av våren på dørret, da. Ja. Den her er en trukkenmodell. Ja. Så så jeg at han hadde trukket litt innvendig. Ja. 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 Gjør det, jeg er klar, jeg. Oppover. Var den dykken? Dykken, ja.
Litt mer. Litt. Har du lagt inn det ekko? Nei, det tror jeg sikkert ikke. Ok, da kan vi være litt nervøs da. Det er stor forskjell på, altså.